Mitt navn er Andrea, og jeg CEO og co-founder i Viral. Og først og fremst vil jeg bare takke så mye for at jeg får lov til å presentere her for dere. Det veldig, veldig spennende for meg. Bare sjekker at lyden ok. Det virker sånn. Supert. Da setter vi i gang, og det hele starter da med en film. Så vi begynner med det. Damn, that's smooth. It's really just, whoa. The fact that you can just throw a camera in between these little slots and cracks that you've never been able to do before, it's insane. It's priceless, really. Hi, I'm Andrea from Viral, where we aim to make the impossible film shot possible. Introducing the next generation cable cam, we enable easy filming in places even drones can't go. Ja, det var begynnelsen på Viral sin suksess, og litt der det startet for oss. Og denne historien har jeg lyst til å fortelle til dere i dag. Jeg kommer til å gå gjennom oppturer og nedturer, og hvor vi kommet så langt. Underveis, hvis du får spørsmål, bare stille de i kommentarfeltet. Men siden jeg er så one man show her i dag, så kommer jeg til å svare på de etterpå, i skriftlig format. Men jeg ønsker å begynne på begynnelsen, og det var på mange måter den filmen vi akkurat så. Den filmen, den lanserte vi på en side som heter Kickstarter. Det er en sånn reward crowdfunding-side, hvor vi da forhåndsolgte produktene. Og disse produktene ble da forhåndsolgt for 1 million dollar på bare 4 uker. Det var helt sinnssykt. Vi hadde 12.000 interesserte kjøpere før kampanjen i det hele tatt var live, og vi ble 100% funded på 4 minutter. Underveis denne Kickstarter-kampanjen og i ettertid, så har vi så langt blitt nevnt i over 160 presseartikler over hele verden. Vi har fått sinnssykt mye kul oppmerksomhet rundt produktet. I dag så forhåndsselger vi disse produktene for 299 dollar på vår egen nettside og på en side som heter Indiegogo. Og der er det sånn at 70% av alle som kjøper, de legger til et tilbehør. Det vil si at vi hender på rundt 409 dollar i average purchase order, inkludert shipping. Målet nå når vi har levert alle disse forhåndsolgte produktene, er å skru denne prisen opp til 399 dollar. Og vi er de siste dagene av pre-order akkurat nå, så vi er vel på fire-fem dager igjen av den as we speak. Og suksessen vår har jo på mange måter fortsatt. Vi har så langt forhåndsolgt over 6000 enheter i 80 forskjellige land. Dette vil si at vi har hatt salgsinntekter vårt første år på 13 millioner norske kroner. Så det har vært en sinnssykt gøy start å være med på, og å få muligheten til å lede. Grunnen til at vi har fått til dette her er todelt. Først og fremst så ser vi det at medieindustrien, den er i endring. Nå er det sånn at 70% av all internettrafikk består av video. Vi ser at konsumere er på utkikk etter nye måter å skille seg ut i denne mengden, mens de profesjonelle, de blir presset på pris og tid, og er på utkikk etter mer portable og rimelige løsninger. I tillegg så ser vi at kamerautstyret og tilbehørene vi har til blir mer og mer avansert, så det har aldri vært lettere å være en sånn her content creator, som vi kaller det. Det er faktisk 8 millioner mennesker som laster opp video på YouTube hver eneste dag. Det er ganske mange. Den andre grunnen til vår suksess er dette. Dette er teamet vårt som vi synes består av den perfekte kombinasjonen av ingeniører, filmskapere og sportsfreaks. Og jeg har lyst til å bruke co-founding-teamet som et eksempel her. Co-founding-teamet møttes på NTNU, vi er alle fra NTNU. Og Emilie, vår CMO og co-founder, hun hadde arrangert og filmet ekstremsporteventer de siste 10 årene. Og hadde en veldig god connection til markedet vi hadde lyst til å bevege oss inn i. Øyvind, vår CTO,
Han er maskiningeniør, men han er også tidligere downhill-syklist. Så han hadde jo også et veldig godt utgangspunkt til å forstå hva kunden ville ha, men også klare å lage produkttester og prototyper til å komme i gang med. Eivind er idehaveren selv. Han er lead designer i dag, og han har da jobbet som designkonsulent i Inventas de siste 5 årene før han begynte her da. Og der har han hjulpet andre startups som dere kanskje kjenner til, sånn som Movie Mask og Stalker, og designet de produktene. Min bakgrunn, jeg har vært markedsføringssjef for Norges største kulturfestival. Der var jeg ansvarlig for markedsføringen av kulturprogrammet. Jeg tror det var over 200 eventer, i tillegg til at det var 50 frivillige hos meg. Vi klarte å få festivalet til et overskudd på 9 millioner, så det var jo en fantastisk kult. Etter dette så synes jeg markedsføring var kult, så jeg tok en mastergrad i det. Og når jeg gjorde det, så jobbet jeg også for en annen startup som heter Tice, og hjalp å finne deres unique selling proposition opp mot den store giganten Finn. Etter det så begynte jeg på entreprenørskolen, NTNUs entreprenørskole, hvor jeg traff denne gjengen da. Det var Eivind som jeg nevnte som på en måte kom på ideen. Og det gjorde han jo fordi at han jobbet med produktdesign hver eneste dag, og så spesielt begrensninger med dronen da, når han skulle gifte seg. Og da tenkte han, ok, hva er vel bedre enn å få en sånn wire-kamera til å filme når de går ned mot alteret? Så han på dagens løsninger, de var ikke gode nok. De var kjempesvære, store rigger som du gjerne ser i et fotballstadion, sant? Og de ville han disrupte. Så det var hele begynnelsen, så pitchet han det inn til oss da, 3 studenter fra NTNUs entreprenørskole. Og med vår forskjellige bakgrunn, så fant vi ut at det her var noe vi hadde lyst til å begynne med. Det her er nå 2,5 år siden. Vi har nå utvidet teamet til å bli 8. Vi har alle sammen faktisk har bakgrunn fra NTNU. Vi har fått inn en til industridesigner til å hjelpe oss med produktdesignet, men også å sette opp egen nettside og alt grafisk design. Vi har fått inn en creative director som er dritgod på film, og som bare lager de sykeste editene, som vi kaller det. Og vi har fått inn ingeniører på elektronikk og mekanikk, som kan hjelpe oss med å utvikle produkter videre. Men vi begynte jo også et sted, det var jo ikke en suksess fra begynnelsen av, og det var her. 3D-printede gul og blå prototyper som både begynte å brenne og måtte duct-tapes fordi de knakk og alt mulig. Og jeg har lyst til å vise litt hvordan denne reisen har sett ut, spesielt da. Hva smått dette her er da, Baro. Jævlig bra sak. Helt teknisk solid, jævlig bra. Oh, what's happening? The camera's not turning on, what's happening? Okay. What's our plan? The plan is to get this shot, ollie off this thing with the last little bit of sun right now. We have like 2 seconds left. I'm responsible for making this work. Nothing important, it broke. Yeah, it snapped. But it broke. So we're still like doing it manually. That's the end of that then. Yeah. Hello, hello, it's fine. Hello. Hi. Sånn skal være sånn. Yep. Really nice. Alle vært redd for å teste produktet og hive oss ut der, og vi har testet og iterert og jobbet oss fremover, og på mange måter krasjet den på alle måter som går an. Men nå er altså produktet ferdig, og vi har det med her, så jeg tenkte jeg kunne vise. I en nydelig casing, om jeg kan få si det selv. Og de her shippes nå ut fra produsenten vår i Kina. Den ser sånn ut. Enkel sammenleggbar enhet, så du kan kjøre frem og tilbake på en line. Kommer med en fjernkontroll, som da har en ganske
mye avansert funksjonalitet, selv om denne bare skal bevege seg frem og tilbake, så skal den også gjøre litt av hvert. Denne kommer med da tre forskjellige moduser. Fast mode, som sinnssykt kjapp, 35 km i timen. Så har du normal modus, som liksom det håndterbare, normale filmskapingen. Og så har du noe som heter timelapse modus, og da går den så sent at du nesten ikke kan se det engang, men da kan du få disse her kule solnedgang shotsene. Den her kommer da med et setup-system og en spole som vi har patentert. Den viktig fordi den låsbar, så at når du bruker den som en del av setupen, så vil den ikke unwind da, men den kan da brukes som en spole i tillegg til å sette den opp. Og grunnen til at vi valgte å patentere akkurat denne delen fordi at det her mye innovasjon ligger. Hvis vi sammenligner det med de cablecamene som finnes på markedet i dag, så det de som veldig vanskelig å sette opp. Det tar gjerne en hel dag, mange timer for å sette opp denne riggen, og det det som gjør at den ikke like portabel og enkel å bruke for folk flest. Så derfor så valgte vi å innovere den delen av det. Og her stroppen som du bruker til å stramme på andre siden. Alt dette da kan man da få til 399 i nettbutikken. I tillegg så har vi da fått med oss USA sine største camera retailers på laget. Så de blir besett der også. Som jeg nevnte, så har vi da altså startet å shippe disse produktene. Og vi produserer nå 1300 i uken, som shippes ut til kunder over hele verden. Og det sinnssykt spennende for oss å se det nå, for vi har jobbet veldig, veldig lenge med å få til det her. Og det som fordelen med sånne her videoprodukter, det at når folk først får produktene, så begynner det å skapes video overalt. Og det begynner å florere rundt omkring i sosiale medier. Og vi har laget en egen sånn hashtag, My New Viral Light, som folk da kan tagge og være med i trekningen av kule premier. Og det gjør folk. Vi har levert 350 enheter av 6000 så langt, og vi har fått helt sinnssykt mye kult. Man kan bare gå inn og sjekke den hashtaggen på Instagram også, hvis dere vil se det. Men jeg skal vise et aldri så lite utdrag av hva som er kommet inn. Veldig, veldig kjekt å se. De har klart å lage filmer i løpet av noen dager bare, som mye mer avansert og kule enn vi har klart på 2,5 år. Så nå, tenk dere, 6000, det her var 350 levert igjen etter, tenk dere 6000, alt som kommer til å skje rundt disse her kanalene nå. Det blir veldig, veldig spennende. Som sagt, så shippes de altså ut med en hastighet på 1300 enheter i uken. Og det skal ta seg opp neste uke. Det blir veldig spennende å se hva det kommer til. Og etter vi begynte å shippe de her produktene, så vi jo selvfølgelig en økning i salgene. Og det var rundt her, det begynte jeg. Vi sendte de vel fra produsenten rundt 6.-7. november. Og det husker jeg, for det 7. november er bursdagen min. Så det var ganske kult at det var den dagen. Så her bare begynte det å øke, og på en uke så hadde vi solgt for $30,000. Så det var også veldig kjekt å se, at med en gang man liksom kunne få produkt ut i markedet, at vi kunne se at det hadde en direkte effekt på salget. For det var jo også noe vi har hypoteser om, fordi så langt var det ingen som hadde tatt eller følt eller sett at det her var en ekte vare. Men nå har folk det, og det har kommet reviews og filmer så folk liksom kan se at det her er the real stuff da. Så det var veldig gøy. Vi har jo hatt en sånn co-customer innovation model, som vi kaller det. Og
For det er veldig bra på veldig mange måter. For det første så har vi fått veldig mye gode tilbakemeldinger på produktutviklingen og på produktet, som gjør at vi har fått et veldig, en veldig bra produktutviklingsprosess. Men i tillegg så har vi også fått med oss en gjeng med ambassadører og produkttestere, som skikkelig kult også. Og det jo veldig, vi veldig stolte av disse her ansiktene, som kanskje ikke så lett å kjenne igjen, men det her da ambassadører for store selskaper, sånn som GoPro og Red Bull. Så det veldig, veldig stas. Men i tillegg, når vi begynte å teste med de her, så merket jeg at det kom en helt annen brukermasse som viste interesse. Og det var disse. Vi så det at vi ble kontaktet av store, profesjonelle selskaper som også hadde lyst til å ta i bruk det her. Og vi så faktisk det når vi begynte å forhåndselge at 50% det var sånne her YouTubere og folk som startet for seg selv. Mens de andre 50% det var profesjonelle, folk som jobbet med film da, fikk, skulle få betalt for det de lagde. Så det var veldig kult. Og så begynte det å utarte seg en egen gruppe, og det var de her. Konserter, arrangementer over store folkemengder ønsket også å ta i bruk det her systemet på tour da når du reiser mye rundt med å rigge opp og rigge ned. Så filmcrewene til de her artistene har også ønsket å bruke Viral og har fått lov til å gjøre det selvsagt. Og så de har vært med på tour. Så det også veldig spennende. Og på bakgrunn av det her så ble vi også kontaktet da, av vår nasjonale broadcaster som hadde lyst til å kjøpe 200 enheter hvis vi kunne gjøre den kommersiell sikker. Da sa vi, sure, ok, hvordan gjør vi den kommersiell sikker? Og så sa de at det kunne de hjelpe oss med, så det hadde gjort. Hjulpet oss masse med å finne ut hva som regelverket og hva som skal til for å kunne bruke den i sånne her settinger. Over svære folkemengder så trenger den en ekstra sertifisering, og det er relativt enkelt for oss å gjennomføre. Det er ekstra line, et ekstra oppsettsystem. Som gjør at det da kan bli sertifisert for sånne her arrangementer. Og da åpner vi også et helt nytt segment, en B2B-salgskanal da, som også er veldig spennende. Så dette er vi veldig godt i gang med. Vi har prototyper testende akkurat nå. Så det veldig kult. Og på bakgrunn av det, og andre tilbakemeldinger vi har fått fra de her community som vi jobber med, så har vi satt i gang en veldig aktiv produktutviklingsplan, og håper å lansere da de tre neste produktene i løpet av 2019. For dette her jo bare begynnelsen. Vi skal jo bli the go-to brand for creators. Og vi tror at vi kan revolusjonere hvordan video blir laget, men også hvem som lager det. For vi tror at hvis vi kan hjelpe de her YouTuberne med å lage film, og utfordre de profesjonelle, så kan vi endre hele industrien. Vi ser jo Hollywood-filmer som filmet med mobil i dag, så det mye spennende som skjer akkurat her. Det har krevd, og kommer til å kreve veldig mye arbeid, og det tar vi på strak arm, men vi trenger også hjelp på denne veien. Så derfor så er vi nå live på en crowdfunding-side som heter Around. Around.no kan du da gå inn og og sjekke ut mer, der ligger det en investment memo som man kan lese seg litt opp på. Around.no har konsesjon til å være da, dette mellomleddet i denne fundraisingen. Det vi her søker om er 3,5 til 7 millioner, vi har sett maks og minimum, for å gjennomføre en emisjon. Og da, det skal vi bruke til å vokse videre i USA og Europa, som de hovedmarkedene vi har akkurat nå. Vi skal da øke produksjonen med disse tre nye produktutviklingene våre. Vi ønsker å utvide teamet som i dag består 8 til 14 i løpet av 2019. Og vi skal fortsette da å skalere salgene. Vi forventer å kunne selge 16.000 enheter av Viral Light i 2019. Og dette her, som dere ser her, er kun basert på Viral Light, altså dette produktet som dere ser nå, og tar ikke høyde for at vi har veldig store planer om å lansere tre produkter til. Så det er også noe man kan forhåpentligvis se positive resultater for i det her budsjettet. Da.
skal se om jeg fikk opp noen spørsmål her, men det klarer jeg ikke helt å finne på egen hånd. Så jeg tror rett og slett at jeg må svare på de I etterkant. Men her I hvert fall kontaktinformasjonen min. Jeg I Oslo til I morgen, men jeg her igjen neste uke. Og det også verdt å nevne da at vi flytter hovedkontoret vårt til Oslo nå, og gleder oss veldig til det. Vi skal sitte på Startup Lab, fordi de har også investert I Viral I en brofinansiering vi gjennomførte I forkant av denne kampanjen. Da hentet vi 2,5 millioner I konvertible lån. I tillegg til at vi også hadde et lån fra Danske Bank og Innovasjon Norge. Så det også noe som har vært med å finansiere denne produksjonen og leveringen av disse enhetene. Vi bare sjekker på listen her om det noe jeg har glemt på slutten. Jeg tenker jeg viser filmen en gang til for de som ikke fikk den med seg I begynnelsen, sånn at dere kan se hvordan det ser ut. Og så ønsker jeg å takke så mye for at dere tok dere tid til å se litt på det her, og håper at jeg kan se dere som aksjonærer også. Tusen takk for meg! Damn, that's smooth. It's really just, whoa. The fact that you can just throw a camera in between these little slots and cracks that you've never been able to do before, it's insane. It's priceless, really. Hi, I'm Andrea from Viral, where we aim to make the impossible film shot possible. Introducing the next generation cable cam, we enable easy filming in places even drones can't go.